Bare skje opp, sier jeg bare. Bare skje opp, og siste gang så begynte jo at huset brenner. Nei, det gidder jeg hvertfall ikke. Det gidder jeg hvertfall ikke. Det skjer ikke helt, ass. Kanskje jeg fjerner det, ass. Yo! Hallo, brorsan! Hjertelig velkommen til en helt ny episode av Brødrene Hagen. Yo! What's up, bros? Hvordan går det med deg? Er det bra, eller? Litt vondt i skuldra, ass. Skuldra nå, hæ? Har vi flyttet seg fra en skade fra føtteren til skuldra nå? Ja, ass. Nei, men også sånn helt seriøst, da går det bare oppover, og det er fantastisk. Det er jo en stund siden sist, og det har jo skjedd en god del endringer siden sist også. Jeg har jobbet på spreng, jeg er dritlei, for å si mildt egentlig, med dere området her. Jeg har selvfølgelig snakket i forrige episode om at jeg ønsket en vei som gikk ned og en vei som gikk opp, og det er det som jeg har gjort nå, off-cam, men jeg er selvfølgelig ikke ferdig. Dette er ting som tar helt sinnssykt lang tid, og man blir så lei av det, for det tar så lang tid. Hva synes du er bra da? Nei, jeg synes det tar litt tid å ikke ha noen sånne enchantments på aksa og pickaxen. Så jeg tenker at vi bør kanskje gjøre noe med det, ass. Jeg vet ikke hva, det har jeg fått helt enig med. Det har jeg aldri vært mer enig, egentlig. Så det er i alle fall, det skjedde å topicen i denne videoen her. Vi skal da også finne greier, stuff, for å begynne å enchante. Og det er greit, hæ? Ja, kanskje bygge et hus, ass, bro. Ja, har du møtt med damer siste, eller? Det er mange damer som har jakta til, da. Ja, bro. Det så det i kommentarfeltet, ass. Ja, du gjorde det, ja. Det var toppers der, ass. Så det som er... Ja, kjør på. Jeg må ha litt fôr, så jeg tror vi må slakke noe dyr. Ja, det kan vi ta oss gjøre. Jeg har begynt å få en god del av noe, egentlig, med en gang. Men det som har skjedd i alle fall er at på toppen her, da, fra derifra opp dit, så har jeg laget en vei opp her, sånn, som dere ser på toppen her. Og så ned her, så har jeg også laget en vei. Så det man basically gjør, da, det er ganske simpelt. Man tar og kjører på med å legge en... Eller så måtte starte med trappa, og så kjører man på med sten nedover. Og så på en måte bare, hva skal jeg si, bare bygger man nedover fra der, så det er så enkelt, så... Ja, bla bla bla, bla bla bla. Hei, brorsan. Ja, bro. Sjekk her. Hva er det? Ja, det står et skilt der, skal du se ha, ha, ha. Er du som har stått under? Nei, ass. Hvorfor er det meg? Nei, det er vel som begynner å regne, ja, selvfølgelig. Det er sikkert timet rett langt, da. Åh, det ligger en bok her. Husker du den episode? Nei, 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 nei. Episode 3 eller 2. Bare skje opp, sier jeg bare. Bare skje opp, og siste gang så begynte jo et hus å brenne. Nei, nei, det gidder jeg for ikke. Det gidder jeg for ikke. Jeg fjerner det her, for nå jeg tør ikke å ha den rundt her. Jeg tør ikke å ha den rundt her. Bare følg med om det er noen folk nærheten, ok? Bare følg med. Jeg kommer til den jævla kirka di. Jeg kommer. Det siste, forrige boka, sto det. Nei, det. Halla, ser at dere har kommet i mitt område. Her er en liten straff for at dere lager hus i mitt terreng. MVH, vennlig hilsen, prikk, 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 prikk. Oh, god damn, bro. Det var forrige boka. Ja, det var da det var heftig med flammer eller pakka. Da sto huset faktisk på brann, ass. Hva står det nå? Her står det. Jeg ser at dere fortsatt bor i mitt område. I stor skrift. At dere tør å bo her. Neste gang jeg kommer tilbake, så sliter dere. Vennlig hilsen, prikk, prikk, prikk. Altså, det som er greia her da, at jeg føler at nå er vi jo to stykker. Vi har jo, altså, vi må jo enchante, vi må få tak i enchante table i denne episoden her. Det må vi ta og se før vi avslutter. Så, men vi er jo to stykker, og det høres ut som den personen her er en. Ja, men han har jo sikkert netherite gear, eller noe sånt. Eller, dia gear som er enchanta. Ja, det kan godt være. Åh! Åh! Det blir brenn igjen, det blir brenn! Var det han? Jeg vet ikke, ja vel? Ikke spør meg! Ikke spør meg om det! Ok, bare pass på, bare se huset. Jeg orker ikke at det begynner å brenne, jeg gidder ikke. Enchantment table, det er det som er oppdraget i denne episoden her. Og da trenger vi selvfølgelig en god del sugar canes. Jeg tenker at vi må på oppdagelsetur med Finn og Jake. Ja, lær må vi også finne i tak i, så vi må liksom kille. Vi har 12 bøker fra før, da. Ok, men hvis du skal ta et guest her nå, brother. Hvor skal du ta oss og bele han for å finne et sandbiome? Er det, skal vi kjøre bare rett over her? Straka en rett over. Nei. Ja, men jeg gidder ikke å gå, så der borte der er en båt. Du tar fingeren i kjeften, ikke sant? Og så sutter litt på han, og kjenner jo hvor vinden kommer fra, for det er sugar, ikke sant? Så det vil sette seg på fingeren. Ok, vi må mot høyre, ass. Ja, men det skjer jo klart og tydelig at til høyre så er det jo ikke noe biome. Høyre! Ja, men det er jo ikke noe sandbiome der, da.
tenk ikke noe sandbarm for å finne sugarcane, vet du. Nei, ikke det, men det hjelper. Altså, du trenger heller ikke sko for å springe maraton, men steiket hjelper oss. Oi, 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 vet du hva jeg har fått det, bra da? Jeg har fått undervannssample. Jeg beiler ned på undervannssample, da. Nei, jeg kan kanskje ikke det, bra da. Jeg kan kanskje ikke gjelder det. Lykke til, Get away from me! Damn, det mong. Call 911! But not for me! Jeg var den siste. Jeg har fått et tempel her. Jeg fant undervannstempel. Curse of vanishing. Shit, nå er vi skutt der. Jeg vil bli skutt som en kiss med Trident. Kom ut av den forbannet potet. Kom ut av den toolbar. Jeg blir strålet på! Nice. Ja, hva tror du da? Altså, det begynner å regne igjen. Kødde! Nei, ikke ta båten min da! Ok, så. Stopp en hal! Skal du ha med deg? Kom igjen da, sykken. Kom igjen da. Jeg kjører, ja. Steike, hvor jævlig tung båten her blir. Vi synker jo. Fy blad, det er så feit i ravra der. Nei, det er bare for glad. Det er så sykke rumpa, bra der. Det er så sykke rumpa. Du har bare fulgt strømmen, du. Du har fulgt selve Nilen, du. For jeg har ingen annen. Jo, der er du jo. Jeg bak deg. Ser du rett fra? Takk. Slapp av da, mann. Slapp av. Kan du kanskje ta han? Ta. Hva sier han på, Agri? Det skjer på deg. Du er så mystisk. Du er så støkk. Er jeg så deilig? Ja, nei, det er du ikke. Kom igjen da. Kjør nå da. Ja, kjør da. Kjør. Ja, men skal ikke... Ja, greit. Kjør nå. Dammen, det gikk ikke akkurat fortere her. Nei, det er fordi det er bedre av de som tar på. Du er så tjukk rumpa, Agri. Det er kanskje treit. Jeg er på sink her nå. Hør meg batteren her på å skope ut vann her. Se på deg selv, da! Og vi er tilbake! Guttastemning, ja! Hei! Guttastemning, hei! Men da er vi tilbake! Let freaking go! Vet du hva? Jeg tenker... takk. Nydelig. Nå har vi tro på 2 stykker. Vi skal ha 4. Men har ikke 2 stykker, da? I don't really know, man. I don't freaking know, men uansett, vi må ta oss og bele. Jo da, vi har 2 stykker der. Det er faktisk så sinnssykt delig. Men det som er greia nå, at vi trenger å få oss innom her. Nei. Latt meg prate nå. Latt pappa prate. Pappa? Ta med vete fra farm... Den fine vetefarmen din, vet du, gutten. Kiss? Hvem er du som kommanderer meg? Stikker jeg kompisen din her, sti? Ja, hør på, pappa. Skal jeg bare åpne her? Tror jeg døves åpne her? Se her da. Steker du opp jord, bro? Slippe! Du er faktisk på jord, du. Det er deler å skje. Ja, det er bra. Da er vi tilbake. Halla, bro. Halla. Da har vi stått... God middag. Du har spist middag, du. Ja, jeg har spist litt fôr hjemme hos gudshuset. Ja, men det er bra. Thank you, Lord, for giving us food, you know. Det er faktisk veldig bra. Det er godt å se at du tar det. Amen, halleluja. Så da har vi selvfølgelig alt av shurikens har vi selvfølgelig grodd. Så da er det bare å kjøre på og harveste det, for vi må jo klare å... Hva skal jeg si? Fortsett med det her. Vi må altså få tak i noen greier. Skal vi lage en champion table i denne episoden her. Men skal vi lage en midlertidig champion table først, eller? Og så tar vi oss og lager eventuelt et hus neste episode. Ja, det er med på. Ja, men det er bra. Masse damer! Fredrik, kom og se ned på da! The Pirates and the Bats. Hva er det du driver på med egentlig, du, egentlig? Kom og se ned på da! Men akkurat nå så er jeg opptatt her med å skal enchant deg, bro. Se hvor mange damer som gir hjerte til meg! Nei, det er 24 vi mangler. Vi mangler. Hvor er du da, egentlig? Ja, så der da! Steke! Se hvor mange damer som er tiltrukket da! Steke med høna! Det kan få litt kua. Oi, se som venn da. Nei, du tror jeg holder litt drit der, da. Har du laget alle bokhylla sånt? Ja, skjær. Er det nok? Ja, 30 stykker. Ok, hva tror jeg får? Jeg får Fortune 3, det er jeg 100% sikker på. Men hva mer tror jeg får? Du får jo Breaking 3 og Efficiency 4. Ok, er du klar? 3, 2, 1, let's go. Ok, jeg fikk Fortune 3. Jeg fikk sive, og vi breaker inn til det. Det er faktisk gaver. Var det noen som hørte hva jeg sa, eller? Det er faktisk sinnssykt delig. Det er faktisk sykt nice. Ok, kjører på i alle fall. Nå får han breaker inn 3, det er 100% sikkert. Kjører på med 3, 2,
1, let's go. Huh. Ubreaking 3. Ja, det var bare det. Det var bare det. Ja, nei, men det er greit, ja. Da fikk jeg for Ubreaking 3, så da kan jeg få noen andre godsaker neste gang. Så det er jo supert, sånn sett. Ja, bra at du sparer godsaker til slutt. Absolutt, men Ubreaking 3 er ganske undervært, for det er ganske nice. Da gjør det bare mye mer lengre. Men vet du hva? Jeg tror vi har et avrund i episoden her, da. Hva synes du? Ja, det er greit. Jeg har fått tak i en god del good stuff nå, egentlig, og det er bare, egentlig bare mer på gang nå, og det er jo kjempebra. Dere får glede dere til neste episode her, for jeg tror det kommer til å bli sinnssykt nice. Så du får ta, husk å legge en stor tommel opp videoen, du får ta også å legge en kommentar, du får ta også å abonner på kanalen, og sist men ikke minst, så snakkes vi veldig snart igjen med en ny episode. Ok, ha det godt.